Hei, trenger du å gå tilbake på en faktura og se hva detaljene var på betalingen? Nå har jeg tenkt å vise deg hvordan du greit og enkelt finner tilbake til en gammel faktura i mobilbanken din. Da må vi gå inn i mobilbank-appen. Oppe i den hamburgermenyen til venstre så vil vi da kunne finne under konto og avtaler noe som heter e-faktura-arkiv. Og det er det vi er ute etter i dag, å kunne finne fram til gamle betalinger som vi har gjort. Der vil det da ligge en oversikt på det som er gjort av betalinger, og helt ute til høyre så vil du da kunne trykke deg inn på det som heter detaljer for å komme videre og se disse. For flere mobilbanktips, klikk her.